Fryser bestand i domkirken bo, men i kneipen på hjørnet finnes det lys på hvert bord, og øl i hvert krus dessuten hvis vi kom til himmelen varm, ville englene si. Men hvis de på kirken slo opp en plakat om at her var det ånder og øl og mat, da skulle vi sitte tilfreds til vår død i det som de kaller dens modersjød. Og presten kan preike og skåle og ta en sang om at nå hadde alle det bra, mens vi kunne sitte som spurver og bli lette til sinns og endelig fri. Og Gud som er far vil kunne glede seg vel når han så sine barn hadde gått som han selv. Så burde han rope på djevelen og si: vil du ha deg en dram? Jeg river i